Hei, jeg heter Roy Belseth. Jeg er 63 år og bor på Søndre Nordstrand på Mortensrud. Jeg driver og prøver å etablere meg som billedkunstner etter 47 år i arbeidslivet. Jeg stiller til SVs liste i Søndre Nordstrand fordi jeg tror på bydelen vår, jeg tror på folket her, jeg tror på at vi sammen kan få til noe veldig bra i bydelen. Jeg tror ikke på rasisme og dumhet. Jeg tror at bydelen her kan bygges ved hjelp av oss alle. Ikke bare vi og dem, men oss alle sammen. Og jeg tror på det gode gamle ordtaket, eller hva jeg skal kalle det, frihet, likhet og brorskap. Og det gjelder oss alle, ikke bare noen få. Så det er meg, og godt valg.